følge med de rørene her litt grann, nei. Nei, om du kommer med og følger med litt her, nei, jeg skal grave meg inn til de. For vi må finne den der vannkommen og ta greien der her også. Ikke den, vi har en sånn en, den vannkommen 5 her også, som ligger her i denne plassen. Ja. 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 Ja.
den ligger jo 21 cm for lavt. Nå etter ferdig planert. Og så kommer betongen ned på 20, og så det jo... Ja, så det jo 20-20. Det jo... Får vi lov til det? Får vi lov til det? Hæ? Får vi lov til det, eller må vi ta den der overgangen der, og så sette på en 20-80-ring, og så... Det en pantbom, da. Hæ? Det jo bare en pantbom. Ja, det har vi ikke noe å si. På 40, det blir ikke sikkert de tillater det på toppen, sa du? Det er bare 22-ringer. Ja, men det er ikke sikkert de tillater det. Nei, sånn der. Ja, for Bærum kommune er jo litt snåle på det greiene der også.
var på tippet av denne kulten da. Tipp i kulten, ja. Ja. Står grinden av mitt fra. Jo, men den sitter jo i maskinen da. Nei. Ja, samme det. Vi kjører nå for nå, og så finner du taket igjen. Han kan ikke være så jævla langt unna, kjenner jeg han rett. Hæ? Han er nok ikke så jævlig langt unna. Nei.